Takk, president. Jeg må jo si jeg blir nesten satt ut av Snorre Valens svovelpredikanttakter her. Riktignok vi mener jo at Høyre er et folkeparti, og diskusjonen om hvor smalt partiet er, det kan vi jo kanskje ta en annen gang. For denne debatten er alvorlig, og den handler ikke om kvinnens rett til abort, men den handler om vi skal tillate noen få leger å reservere seg mot henvisning av abort av samvittighetsgrunner. Samvittighet, det er knyttet til verdier og moral, og samvittighet, det handler om enkeltmenneskets verdier, og disse verdiene kan komme på kollisjonskurs med statens syn og statens verdier, og noen ganger er det veldig bra og veldig sunt. Samvittighet er ofte knyttet til spørsmål som gjelder liv og død. Dette diskuteres ikke bare her, men det er også diskutert i Europarådet. Og Europarådet sier jo i artikkel 1763 at, citat, ingen person skal bli presset, holdes ansvarlig for eller diskrimineres fordi man ikke vil utføre, tilrettelegge, assistere eller henvise til abort eller aktiv dødshjelp. Det er altså en diskusjon som også tas andre steder. En liberal og demokratisk holdning tilsier at vi tolererer uenighet og annerledestenkende, selv om vi er fundamentalt uenige. Og kan vi respektere og tolerere det? Etikk handler om dilemmaer, valg og standpunkter. Noen få leger har altså et verdistandpunkt at de ikke ønsker å henvise kvinner til abort. Kan vi gi en mulighet til det? Ja, jeg mener faktisk at samfunnet kan tåle det. Forutsetningen er helt klart at kvinnen får sin rett til helsehjelp. Jeg mener også at det er best å møte en lege som en god samtalepartner. Å møte en lege som er grunnleggende mot abort gjør det vanskelig å ha en god samtale når en ønsker å få utført en abort. Da mener jeg det er faktisk bedre å bli henvist til en annen lege. Mange kvinner opplever store samvittighetskvaler ved å ta en abort. Dette er ikke et teknisk spørsmål. Derfor er dialog mellom kvinne og lege viktig, og den skal ikke føre en til belastning, men faktisk være en støtte. Jeg mener at vi i et demokratisk fritt samfunn skal tillate et lite antall leger i ikke å henvise, altså en reservasjonsmulighet under gitte forutsetninger, og de er ute på høring nå. Takk.